Hei, hei. Ja, som dere vet så har vi kjøpt inn masse nagler og sånn. Og så skulle vi jo lage våre egne shortser. Fra de shortsene her. Så skulle vi pynte litt med egne nagler og gjøre det litt kule. Jeg har jo allerede lagd den lyse, Vanda sa. Så dere kan jo først se Vita sin, hvordan den lyse shortsen er uten nagler, hvordan den er original. Den er jo ok. Da var jeg og hentet den her i dag. Det her er da den lyse. Det er shorts fra One Teaspoon. Og den ser sånn ut. Forfra. Den er ganske kul forfra også. Eller liksom uten nagler også. Men vi vil jo gjøre den enda kulere. Det vi da gjorde var at vi kjøpte nagler. Da kan vi vise. Jeg har bare tatt den. Da er det her stjerner vi har brukt på den lyse da. Ja. Stjerner. Og som du så, Vita sin var jo helt plain og kjedelig egentlig. Det første jeg gjorde var at jeg pyntet den lomma her. Det var den foran. Da pyntet jeg den med masse stjerner, sånn som jeg ville. Bare satte de inn. Det var ikke så veldig vanskelig, for det er jo to sånne, hva skal jeg si, bein på de da, på andre siden, som du da presser ut. Mm. Da er de sånn. Som du da presser. De er ikke så veldig harde å presse de. Ja, man ser kanskje, man kan se fra siden da, ja, så ser man de sånn. To sånne. Så da er liksom gjort sånn, og så har jeg presset de sånn, men det er jo ikke i lomma da, så og det er sånne nagler dere burde kjøpe, fordi de sitter mye bedre i forhold til sånn man kjøper på sånne der hobbybutikker og sånn, fordi de kan man ikke vaske og bla bla bla. Ja. Da var det første delen av lomma, og så på andre siden så er det den der en liten lomma oppi, da tenkte jeg hva skal jeg gjøre her for å gjøre den kul. Da pyntet jeg på litt med noen nagler her, så bare gikk jeg ned, lenger ned og lenger ned, så synes jeg liksom det ble så kult når det var fylt. Så den er dritkul på. Flyttet forfra er den sånn her. Dritkul, og så litt sånn. På bakerste lomma, så er det jo, det er jo revet opp litt da, så det blir liksom vanskelig å fylle. Jeg ville ikke fylle en lomma som hadde mest sånn opprivning, for jeg synes det var kul nok fra før, så da tok jeg den kjedeligste lomma. Og den ser jo egentlig sånn ut, hvis noen lurte hvordan den, nei, eller er det kanskje bak? Feil der. Sånn ser den ut. Sånn ser den ut. Og da fylte jeg den med stjerner. Og så fikk jeg liksom, siden jeg tok det litt hulterbulter og ikke et mønster, så lot jeg den åpningen der være der, da ble det litt kult. Så bakfra så ser den sånn ut. Ja, kult, ikke sant? Ja. Og så den mørke. Da kan du vise hvordan den egentlig ser ut. Den har jo Vita fiksa sin på da. Så dere kan se hvordan den er. Den mørke ser egentlig sånn ut. Samme merke, One Teaspoon. Ja, det er akkurat samme skjort, det er bare lys og mørk. Vi måtte jo bare ha begge to, fordi det var så kule. Og bakfra så er den sånn. Ja, så det er bare lys og mørk da. Ja. Ja, så nå har jeg kjøpt litt forskjellige nagler, så har jeg egentlig brukt litt av hvert. Men på den mørke så skulle vi bruke firkanter da. Eller ja, i hvert fall jeg. Ja, da bruker vi de. Og det er akkurat sånn, men de er enda. Og det er litt hardere å sette på, så da er det greit å liksom presser de inn til noe hardt, eller med et eller annet, da. Fordi tommeren min var jo nesten borte i to dager, for noe sånt. Da har jeg tatt den lille lomma, så har jeg satt på hodeskaller. Det synes jeg egentlig var dritkult, da. Og så på den andre lomma, så har jeg gjort hodeskaller og nagler, for å liksom få litt av begge to. Sånn at jeg har blanding, for at det liksom skal gå gjennom samme, da. Og så har jeg tatt hele baklomma, sånn. Og den ble dritkul. Skikkelig kul, for jeg skjønner ikke hvordan hun fikk det til, men ja, hun klarte å dekke over det lille. Og hvis vi skal regne ut hvor mye hele denne shortsen kostet til sammen, så blir det, nå har jeg kjøpt begge mine på nettet, og der kostet det, jeg kjøpte på Bubble Room og Nelly, og der kostet de 600 kroner, så med naglene så kan denne her helt opp, altså opp i 700 kroner, og jeg synes det er litt bedre enn å betale for Runaway Dream Shortsene, hvor du, alle er lik, da kan du heller lage en egen. Men du får tak i butikken nå. Jeg kjøpte jo mine fordi det var utsolgt, fordi Vita trykket akkurat bestill når jeg skulle bestille min på Bubble Room, så hun tok det siste. Men da fikk jeg Vita noen venninner at de har på Solo i Karl Johan. Så da dro jeg dit da, dagen etter, på mandag var det faktisk, så dro jeg og kjøpte de, og da hadde de ikke så mange størrelser, men heldigvis hadde de størrelsene mine, så da ble det en lys og en mørk, men det var litt dyre da, der kostet det 800 per stykk, men det er jo sikkert på grunn av moms og sånne ting. Ja. Så, men nå har jeg det i hvert fall da, jeg synes det var helt verdt. Så skal vi vise hvordan vi setter på naglene, for det som er at man ser jo på den lomma her for eksempel, så har jeg satt opp det her som en firkant, og det tok jævlig lang tid, og det var vondt, og det var liksom ikke bare å sette gjennom.
Og jeg har jo dekka over, bare vis shortsen din. Ja, jeg har dekka over de der opprivningene der, og det er ganske vanskelig. Hvis dere vil se hvordan jeg har satt det inn da, så har jeg, der det var hull, så har jeg stressa den helt gjennom hele shortsen. Men det er ikke så big deal, fordi selv om hele hånda ikke går i lomma, så hele tiden, liksom. Kan jeg bruke den selv. Du har andre lommer du kan ha tingene dine i, for å si sånn. Det er ikke så big deal. Heller at den ser litt bedre ut enn at jeg får brukt av lomma. Det er ikke så big deal. Så den her er jeg veldig fornøyd med. Og nå skal vi, siden det er så mange som har spurt, så skal vi vise dere du kan ta shortsen din da, hvordan vi skal sette på, og så kan vi gi litt info om hvor vi kjøper naglene. Og nå må dere høre godt etter, for vi har fått sånn 40 000 spørsmål, og vi har skrevet det på bloggen hvor vi har kjøpt naglene. Ja, vi har kjøpt dem på Bodymap på Arkaden, den godtere butikken. I det dere går inn, så ser dere enten til høyre. Og så på Strømmen Storsenter også, så har vi en sånn butikk. Og en venninne hadde også kjøpt nagler derfra, så jeg har hørt at de har det der. Men det vet jeg ingenting om. Eller vi, for vi har ikke vært der. Ja. Prisen er ganske greie da, synes vi. Den stjerna her, en stjerne koster 3 kroner. Og det gjorde den her også. Ja, og så hodeskallen kostet 5, tror jeg. Nei, det var også 3 faktisk. Var det 3? Ja. Da er det 3 kroner for per da, og det blir jo ikke mye. Fordi du trenger liksom, du trenger ikke sånn 100 stykker bare på den shortsen her. Som jeg har fylt, og det ser jo ganske mye ut sånn sett. Og liksom, du har liksom her, her og bak. Totalt så har jeg brukt 50 stykker. 50 stjerner har jeg brukt totalt. Og det ble vel... Men det som lønner seg... Det er ikke så dyrt, liksom. Er at man kjøper litt ekstra i forhold til hva man tror man kommer til å bruke. Fordi i dag måtte jeg ned til byen igjen, og så måtte jeg kjøpe 10 ekstra stjerner, fordi vann var det for å få. Og da tenkte jeg at det gidder ikke jeg å ha, så da kjøpte jeg 10 til. Så jeg har vel nå... Men, 55 stjerner. Men det går flere firkantere stjerner. Fordi ja. Vita brukte vel hvor mange firkanter. Jeg lagde jo en vest på den ene lomma. Hvor mange brukte du? Ja, brukte du ikke 57 bare på den lomma der? Her brukte jeg 59. Ja, i hvert fall 50 pluss da bare på lomma. Og på hele den stjerneskjorten så brukte jo jeg 50. Ja. Så det går også, men jeg har jo her også da, ja. Så, ja. Men av hodeskallene så kjøpte jeg 10 stykker. Og enda så har jeg vel 2 til overs. Så ja. Men det spørs jo litt om du skal ha hodeskall over hele. Nå vil ikke jeg, det blir litt dødt å ta over hele, tenker jeg da. Men det er greit å ta noen små detaljer med det. Ja. Men altså, det er ikke bare de mønstrene her de har. De har jo alle mulige også, men vi synes de her var kule. Og når jeg var der i dag, så hadde de fått inn sånne små firkanter som det her, bare sånn mye mindre i gull. Så det var dritkule, men nå liker jeg de største da. Ja, men sølv er mye fin, synes jeg. Og de største er mye kulere, så da ble det de. Men skal vi sette i gang? Ja. Det er mange som lurer på hvordan man setter på naglene. Og de her er jo bare nåler man kan presse gjennom. Sånn som de firkantene har satt på de, så er det greit, som jeg sa, å ha noe hardt. Fordi de er veldig... Altså, det går ikke an å bøye på de. De må du liksom presse ned mot et bord eller et eller annet. Eller du klarte å bøye dem. Ja, nå brukte jeg jo sminkebordet, men det går bra. Ja, nå vet jeg ikke helt hvor jeg skal begynne. Egentlig så hadde jeg litt lyst til å sette på et mønster på shortsen. Men jeg vet ikke om det kanskje er bedre bare å ha det spredt rundt. Men det man i hvert fall gjør da. Det her er lomma. Nå skal jeg ta som vann da, den kjedelige lomma. For da er det mindre arbeid, så er det mye bedre å liksom bare fylle den stygge lomma da. Og det som man gjør da, er at man presser, altså de to man ser fra siden da. Bare se i panna mi, så er det to nåler. Og de presser man da inn i shortsen. Nå skal jeg vise deg da. Sånn her. Du bare presser gjennom, det er ikke noe hardt. Altså, den shorten her er veldig bra, altså den går jo rett gjennom, det er ikke noe sånn hardt ordastoff, sånn. Nå sitter den. Og så, det beste er, presser du inn eller ut på den? Jeg presser ut. Ja, og det beste er vel å presse, jeg tror egentlig det er best å presse ut, skjønner du? Ja, og da presser man de ut, og da skal det se sånn ut. Og utenpå, sånn her. Og det gjør man egentlig da med hele, helt til man, også sånn man vil, altså du kan godt ha streker sånn linjer, eller bare spredt som vannet sin. Da er jeg litt usikker på hvordan jeg vil ha min, men jeg tenker jeg bare skal ha det litt spredt, ettersom jeg har så mange. Nei, du kommer til å ende opp med vannet som min, for det var den som var kul. Ja, eller bare det. Men, ja. Ja, så... Jeg er i hvert fall veldig fornøyd med min da, for å si det sånn. Mm-hmm. Så, det her er noe dere virkelig burde prøve da, i stedet for å... Kjøper jeg sånn flere tusen kroner fra Runaway Dreams. Ja, nå skal jeg faktisk prøve. Så er det sånn ingen har da. Fordi du har jo laget den selv, så er det ikke så mange som har den. Hvordan blir det hvis man tar inn den inn da? Fordi nå så jeg at man kunne se litt av kanten. Hva mener du?
Hvis man på en måte presser den inn, jeg lurer om det kanskje... Nei, jeg har mine ut bare. Men de firkantene er jo ille. Ja. Så har vi egentlig svart på alle, eller er det noe mer sånn spørsmål sånn til de her? Fordi nå tenkte vi siden vi er på live film, at vi bare skulle svare på alt med en gang, sånn at alle har fått ordentlig svar. Fordi vi har fått en del spørsmål rundt disse shortsene og naglene. Men alle burde prøve det ut da. Det er veldig gøy å jobbe med. Og bruk god tid på det. Ikke bare sette på naglene for å sette på. Fantasien bestemmer. Ja. Og så, ja, det er vel ikke det. Ja. Og sånn som Karina, venninna vår, kjøpte jo den, en sånn rød shorts fra Big Book og satte på naglene på den. Ja, det trenger ikke være sånn fancy shorts. Bare så det er bare å, altså det trenger ikke være den shortsen her akkurat. Altså det kan være en gammel shorts eller gammel bukse eller sånn som... Jeg kan vise dere vesten jeg har lagd, da. Ja, gå hen. Som jeg lagde for. Løp! Det er dritkul, altså. Så er det veldig gøy å drive med nagler, da. Sånn. Det første jeg begynte med var vel egentlig... Ja, den her. Altså, det var en... Olajakke, en gammel olajakke som var på salg. Så har jeg klippt armene. Så har jeg bare satt på nagler. Og da er det de samme som jeg har på den shortsen da. Og den her er jeg veldig fornøyd med. Men som dere ser så ser man at jeg var litt nybegynner. Fordi det stikker litt ut på kanten. Og det er liksom ikke sånn ordentlige greier. Men den er faktisk litt kul. Fordi det er liksom ingen som har den da. Så det er bare å bruke fantasien, og det trenger ikke være noen merkeklær du skal sette nagler på, bare bruke et eller annet gammelt. Lag deres eget merke. Ja, lag deres eget merke. Så det var vel egentlig det? Ja. Dere har jo egentlig... Ja, så skal jeg legge ut bildet av den her da, den mørke shortsen, når jeg er ferdig med å lage den. Ja. Skal dere se det? Og Vita sin lyse da. Nå har du i hvert fall sett den lyse min og Vita sin mørke. Så får dere kommentere under, og si hva dere synes. Ja. Ha det! Ha det!